2005 spilte AHA for 150.000 mennesker i Frognerparken i Oslo. For en fantastisk følelse det må ha vært for AHA å stå på scenen den kvelden. Kanskje tenkte de i løpet av konserten på hvor historien startet. Det var slutten av 70-tallet. Paul og Magne var The Doors-fans og spilte i et band som het Bridges. Det var jo Bridges som var den store greia for oss, som vi brukte egentlig hele mange år. Øve oss opp i rom og skrive låter. I 1981 øvde Bridges i kjelleren til Magner i barnehage. Og der dukket den første skissen til Take On Me opp. Men den gangen het den The Juicy Fruit Song. En av de få gangene Bridges spilte konsert, var tilfeldigvis Morten Harket i salen og hørte på. Det var en veldig sterk opplevelse. For de sto oppe der sånn og spilte musikk som var helt tidløs og kraftfull og enormt. De gikk rett inn i meg, altså. Og jeg visste at de manglet meg. Det var det som manglet. Det var helt konkret akkurat det som skjedde da. Men jeg var alt for stolt til å gjøre noe som helst. Jeg bare visste at det måtte skje, og så fikk det bare komme, liksom. Jeg gjorde jo ingenting. Jeg kom i prat med Viggo Bondi, som var bassisten da. Morten var den gangen, tror du deg, en litt mer genert gutt enn han er i dag. Og han oppfattet det den gangen i alle fall, mer enn antydet, at han kunne tenke seg da å spille med oss på det tidspunktet. Og jeg nevnte det for Magne og Paul at Morten hadde vært hjemme hos meg, men det var helt uinteressant å få da nye medlemmer med i bandet. På våren 1981 går Bridges i oppløsning. Øystein Gjevanor og Viggo Bondi var musikalsk forankret i progrocken fra 70-tallet, og var ikke like entusiastisk for de nye 80-tallstrendene som Paul og Magne. En av grunnene til at Bridges slo brødsamme var at vi insisterte på at han trommeslageren skulle bare spille syntrommer. For det, jeg tenkte, det var de nye instrumentene. Dette er nye barrierene vi måtte krysse. Og han hatet lyden på dem. For alle syntrommer var dum, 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 dum. Ikke sant? En like viktig grunn var Paul og Magnus drøm om å dra til England for å slå igjennom. Da hadde vi liksom vært i det øvingslokalet siden vi var 13, liksom, egentlig. Vi hadde kanskje spilt under 10 konserter på de årene. Men vi hadde liksom da 5-6 års mental fartstid på at vi skulle til England, vi skulle ut, vi skulle internasjonalt. Men det ble et brutalt møte med virkeligheten. Det første halvåret var egentlig ganske sånn. Det var ikke noen sånn tegn som tydde på at det skulle gå veldig bra. Liksom. Vi var jo på en måte hypernaive i forhold til. Altså profesjonalitetsnivået i England var på et helt annet plan. Altså vi opererte og acted som losers på en måte. Altså og det var de vi fikk tak i, var også folk som på en måte enten aldri ville komme noen vei eller var avdanket, liksom. Men Paul og Magne sugde til seg en ny erfaring. Før det så hadde vi ikke tenkt på single i hele tatt. Vi hadde egentlig aldri tenkt at det var noen ting som het single. Fordi vi gikk jo lettere fra albumet i